Bymarka, slutten av september. Høstfarvene begynner å bli kjempefine. Men litt uforutsigbart å gå. Jeg holdt på just å gå på trynet for å si det rett ut. Det er tørt og fint egentlig. Ikke noe regn, men det har regnet såpass mye i det siste at fjellene er virkelig gode og glatte. Og spesielt når det er litt mosekledd også innimellom. Det som jeg likevel holdt på og dette på rett av henne, det var når jeg kom sånn sideveis på en rot. Og det er sånn typisk på denne tida. Det er ikke så lett å forvente egentlig at det skal være så utrolig glatt. Det er jo mer når det begynner å bli rimete på bakken og frosten kommer at den virkelig forventer at det er glatt. Med god gripsåle på fjellstøvlene så kan jeg fort la seg lure ved at det ikke liksom er så glatt nå. Men de her rødene er uforutsigbare. Kommer en på de, så er det veldig fort å skli bortover og se en tur for mye i bakken. Så, nytt bymarka nå. Farvene er flotte, men har også øyene ned på bakken og foran det, for nå er det fort å dette.